Hitlers bursdag av Knut Kristoffersen. Forfatteren skildrer hvordan krigen rammet hans egen familie da hans mors lillebror ble drept 20. april 1940. Boken følger samtidig de tyske soldatene fra den 163. infanteridivisjon som sto for udåden. Her kan du også lese om hvordan soldatene opplevde overfarten over Nordsjøen, og hvordan de opplevde senkningen av Blücher i Drøbaksundet. Ha litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.